Ja, med oss fra Gotland og politisk kommentator Magnus Takvam. Nå har statsminister Stefan Löfven talt i et kvarters tid. Hadde han noe han ville si til de unge? Ja, det vil jeg si. Han snakket i hvert fall om de unge og tok utgangspunkt i det som har preget mye av nyhetsbildet her, nemlig at en nynazistisk gruppering både har forsøkt å ødelegge folkemøter og har skapt tumulter og folk har blitt skadet og så videre. Og Löfven viste til at denne typen hat som dette representerer gjør at en tredjedel av de unge ikke tør å ytre seg politisk, og det er en stor fare for demokratiet. Men ellers så er det riktig, sosialdemokraterne har store problemer med å mobilisere nettopp de unge, og det er det han også prøver på nå, selvfølgelig. Og så er det vel ikke bare de unge sosialdemokraterne har problemer med. De fleste spår jo da at Löfven mister statsministerjobben etter valget til høsten. Hva gjør han nå for å styrke sin posisjon? Det sosialdemokraterne har prøvd etter at de startet og ble med på en debatt om innvandring som de har tapt på, er å snu dagsorden til tradisjonelle sosialdemokratiske saker innen velferdspolitikken. I dag lanserte han et utspill om at vanlige lønnstakere skal få 70% av sluttlønnen sin i pensjon. Det er et langsiktig mål, for eksempel. Men det spørs om det er nok til å mobilisere velgere nå helt mot slutten. De ligger på 25% omtrent. Historisk dårlig og elendige resultater for sosialdemokratene. Men de prøver innspurten. Takk skal du ha, Magnus Takvam.